Hva synes du om Birkebeinerarrangementet? Jeg synes at det faktisk er veldig bra med tanke på butikkstanden og sånne ting. Det drar mye kunder inn og skjer noe på rene. Har du noen gang deltatt selv? Nei. Nei. Ikke kommer jeg til å gjøre det helt. Hva synes du om Birkebeinerarrangementet? Ja, det er et flott arrangement det, for da får vi masse folk til rena og det blir masse liv som skjer i gatene våre. Har du noen gang gått Birken selv? Nei. Nei, det har jeg ingen planer om, og det er ikke, nei. Kroppen her er bygd for andre ting enn Birkebeineren. Helt sikker på det? Å ja, det skal love deg. Hva synes du arrangementet gjør for rena? Det er jo som jeg sa, det kommer jo masse folk, og det er jo bra. Og så er det jo morsomt å drive her butikk da. Vi har faktisk 280 bordreservasjoner, bare på mixkiosken her, på den type. Hva synes du om Birkebeinerarrangementet? Ja, det er helt ordentlig, det. Det synes jeg. Hva synes du det gjør for rena? Det trekker jo veldig mye folk hit da. Fra alle kanter av landet, og det er jo positivt, så du ser fin bygd vi har. Har du noen gang gått Birken på noen slags måte? Nei, jeg er bare med som funksjonær. Har du tenkt å gå noen gang da? Nei, det har jeg ikke. Tusen takk. Hva synes dere om Birkebeinerarrangementet? Stort. Stort. Ja, det begynner å bli litt vel mye. Synes du det? Ja, synes det. Ja, nei, jeg har ikke noe spesielt forhold til det. De kjører rett forbi døra mi, men ellers så... Men det er jo flott reklame for rena da. Og masse penger som kommer inn i kassa. Masse penger på idrettslaget. Ja, for idrettslaget, så sånn sett er det kjempefint. Men det er jo blitt litt hysteri blant disse veldig... Spreke gutta og jentene. Som liksom, når du skal ha det med på CV'en din, så vet jeg ikke. Nei. Og det er viktig da. Men ellers er det et flott arrangement, det er det. Det skal de ha, altså. Det er en bedrift å få det til å gå, vet du, til å fungere, selv om det mangler frivillige år, har jeg sett. Så det er ikke så mye dugnadsfolk som det har pleid å være, har jeg skjønt. Har dere noen gang gått Birken selv, eller på noen slags måte? Nei, aldri. Har du gått til Lillehammer noen gang? Ja, det har jeg gjort. Jeg har gått på ski til Lillehammer, det har jeg gjort. Eller til Sjusjøen, kanskje. Vi gikk til Sjusjøen, så overnatte vi, og så gikk vi videre dagen etter. Akkurat, ja, det gjorde vi. Ja. Nei, jeg har ikke gjort det. Jeg er ikke så sprek. Nei, men du, det var den ene gangen. Har du flere spørsmål da? Har du noen gang tenkt å gå senere da? Du kan jo begynne å spørre når vi er født. Men jeg vet jo at det er høye aldersklasser, men når jeg ikke har begynt nå, så tror jeg at jeg står over. Ja, jeg står over, ja. Det fikk holde meg den ene gangen. Ja. Hva synes du om Birkebeinet som et arrangement? Det synes jeg er kjempeflott. Det er kjempeflott for rena, og det er kjempeflott for idrettslaget og i det hele tatt. Det setter rena på kartet, så det er pluss hele veien. Har du noen gang deltatt i Birken? Noen slags? Nei, jeg gikk vel Birkebeinerprøven i 2007, og var påmeldt i 2007, men da ble det som sagt avbrutt, så det var jo flaks for meg, kanskje. Har du planer om å delta i nærmeste fremtid? Nei, det har jeg ikke. Det tror jeg er sånn som liker best å gå på ski alene og sykle alene. Løpe da? Nei, det kommer jeg nok aldri til å gjøre mer. Synes du det er veldig mye styr rundt de nærmeste dagene før Birken? Ja, men jeg synes det er et herlig styr. Det synes jeg absolutt. For meg så synes jeg dette er noen av de fineste dager i året. Det er fullt av folk i gaten og liv og røre og... Jeg synes det er bare bra. Tusen takk for intervjuet. Jo, bare hyggelig. Lykke til videre. Jo, ha det.